velkommen tilbake til min kanal. I dag skal vi se på alle disse her syklene. Ja, det her er min da Scott, som jeg fikk for et par år siden. Det her er faktisk min helt splitter nye sykkel. Jeg fikk den faktisk i går. Og det her er en sykkel. Sykkel først. Det er min første sykkel, så det her er den første sykkelen vi skal prøve. Det er ikke så rart at den er liksom rusten og sånn, siden den er gammel. Kjører nesten ikke. Her har vi min elegante nye sykkel. Denne sykkelen er min størrelse. Det er en Exceed. Her er sykkelen. Ingen vet hva det er eller hvor den kommer fra, men jeg vet at det er en sykkel. Stopp videoen. Skriv ned i kommentarfeltet hvem du synes var best. Jeg ville bare si at førsteplassen går til min nye lekkere sykkel, og andreplassen går til denne sykkelen. Og tredjeplassen...